president. For Nordhordland og nordre del av Bergen så er det ett veistrek en har ventet ekstra lenge på. I over 20 år så har en sett på økende trafikk, antall ulykker, kø, kork og kaos, uten at veistrekket har funnet sin løsning. E39 Vågsbotn Klauvaneset står i dag med gamle, utdaterte planer, og nye, tjenlige planer må på bordet før det kan gjøres noe. I lokalmedia har det stått å lese at veistrekket ikke var med da regjeringspartiene Høyre og FRP og støttepartiene Venstre og KrF i vår la frem sitt framlegg til Nasjonal transportplan. Men det er tross alt sånn at for at en skal kunne starte bygging, så må en aller først vite hva en skal bygge. Manglende handlekraft har gjort at tunnelen har blitt lagt på vent i så mange år at den ble fullstendig utradert. Og her mener jeg mange må ta skylddeling i at ny vei ikke er kommet på plass for lenge siden. Men jeg opplever nå stor vilje, både fra regjeringen, men ikke minst også lokalt, til at den skal være konstruktive og sikre rask planlegging for ny løsning. Og jeg er også glad for å se at det er en samlet komité som viser til behovet for rask planlegging her, og at det må nyttes og at det må planlegges i sammenheng med Arna-Vågsbotn, som i dag er en del av E16. Jeg registrerer at Arbeiderpartiet har valgt å legge inn en tilleggsmerknad der de sier at det bør være mulig med en enda tidligere byggestart. Og det er flott det. Flott det dersom det var noe konkret de viste til. Men dessverre så er det utifra hva jeg kan se en standard frase som er lagt inn på en rekke andre prosjekter også, uten en eneste ekstra krona. Og når alt skal komme først, uten at det blir vist til hvordan en var tenkt å løse det, så kan det vanskelig oppfattes som noe annet enn tomme løfter. I stortingsperioden så har regjeringen og samarbeidspartiene overoppfylt Nasjonal transportplan med god margin. Forfall er snudd til fornyelse både på vei og på jernbane, der vedlikeholdsetterslepet nå går ned. Og når det gjelder E39 Vågsbotn, Klauvaneset, så må ny trasé aller først planlegges, og deretter så skal den bygges. Høyre setter mål av å fortsette det arbeidet sånn som vi har gjort de her 4 årene, og tenke å overoppfylle også denne kommende NTP-en. Takk.